80. Fire høyre minus. Krønn 60. Kort fire venstre minus over krønn. 30. Krønn 5 høyre pluss. Fire venstre pluss. Fem høyre minus over krønn. Krønn 80. To høyre minus over krønn. 30. To venstre minus. Halvlang. Hold inn. 80. Lite krønn. Fire høyre minus. Nyper. 30. Tre venstre minus over gupp. 50. Fem venstre over krønn. 150. Tre høyre minus over krønn. Nyper. Krønn omgående. Tre venstre pluss. Nyper. Kort tre høyre minus. Fem venstre over krønn. Ned 50. To høyre halvlang. 100. Tre venstre pluss. Åpner over krønn. 50. Fem venstre. Opp 50. Hold høyre. To venstre over krønn. Nyper. Hold inn over krønn. Ned 40. To høyre minus. Nyper. 50. Fem venstre. Fire høyre pluss over krønn. Krønn 120. Krønn to høyre minus. Åpner over krønn. 30. Krønn kort fem venstre minus. 60. Fem høyre over krønn. Nype tre minus. 60. Krønn 50. Kort fem venstre. Krønn 30. Krønn 50. Fem høyre over krønn. Ekstra lang. Nype tre minus over krønn. To venstre pluss. Åpner varning. Krønn 20. Hold over venstre i veidelet. Krønn 150. Krønn 50. Krønn 250. To høyre over krønn. Lang over krønn. Åpner. Opp 50. Krønn 80. Tre høyre pluss over krønn. Krønn 30. Fem venstre minus. Åpner. Ekstra lang varning. Nyper, nyper. To minus over krønn. Kort fem venstre over krønn. 50. Hold venstre. Krønn 50. Fire høyre pluss over krønn. 30. Fire venstre. 60. Tre høyre nyper over krønn. Omgående. To venstre pluss over krønn. Lang. Krønn 20. Tre høyre pluss. Krønn 60. Tre venstre pluss over krønn. 60. Fem høyre over krønn. Lang. Nyper to over krønn. Krønn 80. Hold venstre. Kort fire høyre over krønn. Varning. Ned 60. Hårnål venstre. Nyper, nyper. 50. To høyre. Krønn 30. Tre venstre. Varning. Krønn omgående. To høyre minus. Åpner over krønn. 50. Tre venstre minus. Hold inn over krønn. 80. Fem venstre over krønn. 20. Krønn 30. Fire venstre over krønn. Varning. Nype tre minus. Hold inn over krønn. 60. Krønn omgående. Tre høyre minus. Åpner over krønn. Halvlang. Kort fem venstre minus over krønn. 50. Krønn omgående. Fem høyre. Hva
varning 54 venstre over krøn, hold inn 60 5 høyre minus over krøn, 30 krøn 6 høyre lang minipe 4 minus over krøn krøn 3 venstre pluss halvlang 30 varning krøn 4 venstre minus 4 høyre minus krøn ned 50 3 høyre minus over krøn 50 kort 3 høyre kort 3 venstre minus åpner hold inn over krøn lang 80 krøn 31 høyre i veidele krøn 30 3 høyre minus 20 krøn omgående kort 4 høyre minus varning 50 krøn omgående kort 2 høyre krøn 1 venstre hold inn 60 hold venstre krøn 120 3 venstre minus over krøn åpner over krøn varning krøn omgående kort 3 høyre minus 50 3 høyre 40 hold venstre i veidele 1 venstre over krøn åpner opp lang over krøn 100 kort 5 høyre over krøn varning 30 kort 2 høyre 60 krøn omgående 3 høyre minus 30 krøn omgående krøn 3 venstre minus over krøn ned varning nyper over krøn 50 2 krøn 60 hopp 5 venstre minus over krøn 60 kort 3 høyre minus over krøn 20 krøn 5 venstre minus over 2 krøn nyper 50 over krøn stort krøn 50 5 venstre opp til krøn 5 høyre 60 hold høyre krøn 50 6 venstre over hopp 4 høyre minus over hopp 5 venstre minus lang over krøn 50 5 høyre minus over krøn lang over krøn 20 hopp 6 venstre over krøn 30 5 høyre over krøn 60 stort hopp 30 krøn kort 5 venstre minus over krøn hopp 50 krøn 120 5 høyre minus over hopp krøn 50 varning krøn stort hopp 150 krøn 50 krøn 60 varning 4 venstre minus over krøn trangt 100 kort 2 venstre pluss 3 høyre 60 hårnål venstre 30 1 høyre nyper 4 venstre over gupp 30 5 høyre 50 5 høyre 20 3 venstre minus krøn varning 20 feildosert 1 høyre åpner 50 1 venstre nyper 50